Nordmenn synes ofte at innvandrere maser for mye om å få rabatt. Eller i hvert fall at de gjør det på feil måte. Så når du skal kjøpe en vare på for eksempel finn.no, vil nordmenn ofte være litt på defensiven med en gang du tar kontakt. Heldigvis skal jeg vise deg 3 enkle ting du kan gjøre for å få til en enkel handel, og hvis du gjør ting riktig, så får du til og med litt rabatt. Det første du må tenke på dette. Rydd opp i profilen din på finn.no. Legg inn navn og etternavn. Husk stor forbokstav. Verifiser profilen din med BankID og legg inn bilde. Ingen liker å kommunisere med anonyme og ukjente profiler. Så vær autentisk og ekte, så du på god vei. Jeg skal snart forklare deg hva du kan skrive for å få rabatt på varer du kjøper, men først må vi snakke om en annen viktig ting. Du må faktisk ha en litt langsiktig strategi på finn.no også. Nå som du har satt opp en ryddig profil med navn og bilde og alt, så må du gjøre alt du kan for å få gode vurderinger. Dette vil hjelpe deg veldig i det lange løpet. Skriver du fra en ordentlig profil med gode vurderinger, så det større sjans for å få rabatt. Og en annen ting som veldig viktig med vurderinger at den dagen du skal selge noe dyrt, for eksempel en bil, så sjansen mye større for å få solgt bilen din om folk ser at du har gode anmeldelser. De skjønner da at du en som de kan stole på, og da blir du ofte prioritert foran andre selgere av samme bil, og du kan da fort spare for eksempel 5.000 kroner. Og hvis du for eksempel skal sende melding for å få leid en leilighet, så det ekstremt viktig at ikke profilen din full av dårlige anmeldelser. Så her 5 raske tips for å få gode vurderinger på Finn. Vær hyggelig gjennom hele prosessen. Møt opp til avtalt tid dersom du skal hente varen. Vær tydelig i kommunikasjonen. Spør gjerne om hva slags stand produktet i, altså om det har noen skader eller mangler. På den måten slipper både du og selger noen overraskelser senere. Hvis du bare ønsker å se på varen, uten å forplikte deg til å kjøpe den, så si at du ønsker å se på den. Vær tydelig på at du ikke nødvendigvis har bestemt deg enda. Da må du også akseptere det om varen blir solgt til noen andre. Hvis du selger en vare, så sørg for å informere om mulige mangler og skader på forhånd. Spør kjøperen på forhånd hvordan de vil ha betalt. Nordmenn ikke spesielt glad i kontanter, så i 99% av tilfellene så vil folk foretrekke Vipps. Hvis du har bekreftet at du ønsker å kjøpe varen, så kjøp varen til den prisen som avtalt. Ikke prøv å forhandle prisen når dere møtes. Unntaket hvis du oppdager en skade eller en mangel som selgeren ikke har informert deg om. Holder du deg til dette, så vil du over tid bygge opp en solid profil på finn.no. Det gjør det lettere å selge varer, kjøpe varer, du får leid leilighet lettere, og du får solgt bilen din lettere.
og så videre. Men så er spørsmålet, hvordan får du rabatt? Er det i det hele tatt mulig? Ja, det er faktisk det, men da er det viktig at du følger prinsippet som jeg nå skal vise deg. Ikke bare be om rabatt, men presenter argumenter for hvorfor du synes at du skal ha rabatt. Ikke bare si, jeg byr 1000 kroner, take it or leave it. Her er noen ting du kan bruke som argumenter når du skal be om rabatt. Prisen er mye høyere enn man kan forvente basert på dagens nypris eller nylige tilbud og andre bruktannonser. Særlig det med tilbud er viktig, så sjekk gjerne sider som prisjakt og så videre. Annonsen har ligget ute lenge. Selgeren har ikke kvittering på varen, og varen er nyere enn 5 år. Da mister du nemlig reklamasjonsretten. Varen har noen skader eller defekter som prisen ikke reflekterer. Her er noen ting du kan skrive for å prøve å få rabatt. Jeg ser at varen faktisk har vært på tilbud til 1790 kroner 3 ganger det siste året. Er du villig til å selge den for 1000 kroner? I så fall kan jeg komme og hente den med en gang. Hei, jeg ser at annonsen har ligget ute en stund. Kunne du ha vært interessert i å selge skjermen til 1000 kroner? Hvis du vil vente litt lenger og se om noen kjøper den til prisen som ligger ute nå, så er det fullt forståelig. Og så, la oss si at du har spurt selgeren om han har kvittering, og vedkommende svarer nei. Da kan du skrive, hadde du hatt kvittering, hadde jeg kjøpt varen til den prisen som står, men siden du ikke har det, så kan jeg dessverre ikke strekke meg til mer enn 1000 kroner. Jeg mister jo faktisk de 3 årene som er igjen av reklamasjonstiden hvis jeg ikke har kvittering. Hvis du synes det høres greit ut med 1000 kroner, så kan jeg komme og hente skjermen i løpet av dagen. Jeg synes skjermen ser fin ut, men når den ene HDMI-inngangen ikke fungerer, så synes jeg ikke prisen du har oppgitt nå er rimelig. Hvis du er interessert i å selge den for 1000 kroner, så kan jeg ta den. Og derfra gjelder det å bare bruke vanlig folkeskikk. Vær hyggelig, møt opp til avtalt tid og gjennomfør handelen. Det er faktisk ikke verre enn det. Og hvis du trenger litt hjelp med smalltalk før eller etter handelen, så sjekk gjerne ut denne videoen. Tips 1 her handler om en enkel form for smalltalk som er typisk norsk. Og det kan godt hende at du får bruk for nettopp dette når du møter opp for å kjøpe en vare på finn.no. Du lærer også 2 andre ting som kan være veldig nyttige i andre sammenhenger også.